Yes, Stian, i morgen er kampen med stor K. Mots er mer enn storfavoritt, i hvert fall i følge rådsene. Hva innebærer det? Har vi sjanse i hele tatt? Ja, vi har selvfølgelig sjanse, men det er jo avhengig av at Mjøndalen har en veldig god lag på jobben og en god porsjon med flaks, tror jeg. Mens Strømsgodset må underprestere og spille langt under paret, så skal vi nok greie å jevne ut den forskjellen som er mellom lagene per dags. Så stemningen blant gutta nå? Stemningen den er veldig god enn i Mjøndalen. Men sånn, gleder vi oss til kampene bare? Er det en bonus? Er det sånn at vi har ikke noe tape og kan bare ut og slå opp der? Ja, for mange av guttene så er det den største kampen de har spilt til noe i karrieren, så jeg tror det er mange som både gleder og gruer seg litt. Det er helt naturlig, men det er akkurat så kampene der som du trener for hele året for å få oppleve, så det tror jeg blir morsomt. Godse melder om sannsynligvis fullt hus. Godseunionen er mer enn klar. Mjøndalsfansen 30-50 er også forhåpentligvis mannsterke. Hvor mye betyr det for dere at de er der og roper på dere? Jo, det er alltid greit å ha støtte med seg, selv på bortebane. Så jeg regner med at det blir et lurveleven ut på en stadion i kampen. Det blir sikkert et utrolig bra trykk, så det er bare motivasjon og noe som gjør at du kanskje springer en ekstra meter lenger for å blokke et skudd eller et eller annet. Vinnerskuta må regne å bli buet et ganske heftig sannsynligvis. Sten Hvor, hvordan posisjoner han blant Godsunionen? Det er, så vidt jeg vet, så tror jeg vi skal ha greid med ganske bra innen supporterunionen. Jeg har ikke noe uoppgjort med noen der, så jeg håper det går greit. Hvis du måtte tippe hvordan du skulle gå med deg, både resultatet og kampen, hvordan han skrider frem, hva er drømmescenariet aller først? Nei, drømmescenariet er at vi vinner 5-0 selvfølgelig, da. Men det realistiske, jeg håper om at vi skal greie kanskje å få 0-0, 1-1 eller noe sånt, og få straffekonk, så har vi nå en tiger i buret som redder alle, så da går vi videre. Men vi går ikke, så skal sikkert ikke vi si så mye om taktikken her, men er planen å ligge på en mur rundt 16 meter og dra ut tida? Nei, planen er å jobbe knallhardt og prøve å hindre Strømsgodset å komme til for mange sjanser. Vi vet hvor bra de er, og det er per dags dato Norges beste lag, så det er, jeg sier at vi må ha en veldig god dag for å helt tatt greie å spille hjemmebjørnet med dem, så vi får bare lade batterier og springe til det helt tungt. Møtte dere med treningskamp for noen uker siden og vant hele 5-2. Har det noe å si helt tatt? Ja, det har absolutt ingenting å si. Strømsgodset stilte jo med et veldig redusert lag, men det kan hende at det gitt selv litt en del av spillere våre som kan dra med seg inn i kampen i morgen, så ja, jeg tror ikke det har noe å si, men det kan også føre til at Strømsgodset blir ekstra skjerpet til den kampen, så det kan jo være begge veier. Lykke til og løp til kampen, Krampetare. Skal gjøre det.